Hjertelig velkommen til en ny faglunsj om bærekraftig mobilitet og byutvikling. I dag så fortsetter vi vår serie om tidenes samferdselssatsing i de store byområdene. Vi har så langt vært på Nord-Jæren og i Oslo-området, og nå i dag så skal det handle om Bergensområdet. Hva vil innbyggerne i Bergensområdet egentlig få av nye og bedre mobilitetsløsninger? Men la oss aller først få noen helt grunnleggende fakta om byvekstavtalene sånn generelt. Så langt er det inngått 4 slike avtaler. Og videre fremover så er det aktuelt med 5 nye byområder. Akkurat nå så forhandles det om byvekstavtale for Tromsø-området. I inneværende NTP så er det satt av store midler til dette arbeidet. Byvekstavtalene er rett og slett statens viktigste grep for å nå nullvekstmålet. Og nullvekstmålet er altså at selv om befolkningsøkningen i de store byområdene er stor, så skal ikke personbiltransporten øke. Økningen i transporten skal tas med kollektiv, sykkel og gange. I dag så skal det altså handle om hva dette konkret betyr for sluttbrukerne, og i dagens tilfelle altså for innbyggerne i Bergensområdet. Så her trenger vi hjelp fra Tone Oppedal. Hun er avdelingsdirektør i Statens Vegvesen i Transport- og samfunnsdivisjon Transport Vest. Til vanlig har hun arbeidssted i Leikanger i Sogn, men i dag så er hun med oss fra Trondheim. Hjertelig velkommen tilbake til Bylunsj, Tone Oppedal. Tusen takk. For en måned siden så var du på Bylunsj for å snakke om byvekstavtalen for Nord-Jæren. Og i dag er det altså Bergensområdet. Kan du fortelle oss, hva er din rolle i dette arbeidet? Min rolle inn i byvekstsamarbeidet, både på Nord-Jæren og i Bergen, er at jeg er Statens Vegvesen sin lokale representant inn i styringsgruppa, og representerer Statens Vegvesen i en del andre fora som berører det som skjer gjennom byvekstavtalesamarbeidet. Mm. Ok, da har vi det klart for oss. Da er vi spent på din presentasjon. Vær så god. Tusen takk. Som Torstein sa, så handler det i dag om byvekstavtalen for Bergensområdet. Og jeg skal prøve å formidle noe av det som blir gjort for at innbyggerne i Bergensområdet skal få en bedre hverdag i forhold til å kunne forflytte seg. Alle byene har jo sitt navn på det her samarbeidet om byvekstavtalene. Og i Bergen så er det Miljøløftet. Og i det ligger det at vi i fellesskap skal løfte for at vi klarer å skape et bedre miljø i Bergen. Men først skal jeg ta litt historie. Jeg skal ikke ta hele historien fra Bergen, men gå tilbake til 2017, da den første byvekstavtalen på Bergen kommune ble signert. Den ble igjen reforhandlet i 2019, og da inkluderte den også omlandskommunene, som er viktig for at du skal se hele området samlet. Gjeldende byvekstavtale har da representert ved fylkesordfører Jonas Gland og da samferdselsminister Knut Arild Hareide, ble signert i september i 2020. Og den avtalen gjelder for perioden fra 2019 til 2029. Så vi er i den perioden nå og er i gang med gjennomføring av det som ligger i avtalen. Denne avtalen avløste jo da den avtalen som var tidligere mellom Bergen kommune og stat og fylke. Vi opplever det som en godt forankret avtale, og at samarbeidet mellom partene fungerer godt. Det blir jobbet mot felles mål, og utfordringene er vel kanskje det at det her er mange tiltak som en ønsker å få gjennomført,
og at det skal gjøres prioriteringer og hva som er de beste prosjektene i den prioriteringen. Som jeg sa, dette her krever samarbeid, og det er et samarbeid mellom alle forvaltningsnivåer. I denne avtalen her så inngår det 5 kommuner, og det er i nord Alver kommune, det er i vest Askøy Øygarden, og det er i sør Bjørnafjorden, og så er det Bergen kommune. I tillegg så er jo da staten representert både med Samferdselsdepartementet og Kommunal- og distriktsdepartementet, som er avtalepart. Og så er Jernbanedirektoratet, Statsforvalteren og Statens vegvesen med i det samarbeidet. Og selvsagt fylkeskommunen, som i dette her, denne avtalen her, er Vestland fylkeskommune. Og det er jo, når området ble utvidet fra bare Bergen, så er jo det at mye av trafikken inn mot Bergen kommer jo fra omlandskommunene. Og skal en klare også få til et nullvekstmål, en annen fordeling av trafikken i et område, så må en også se på de områdene som er tilknyttet og inn mot sentrumsområdet. For å nå nullvekstmålet så er det behov for å gjennomføre en del tiltak, og tiltak koster som oftest peng, og det er jo en viktig del av avtalen at det sikrer en finansiering til å gjennomføre tiltak for å kunne nå nullvekstmålet. I avtalen i Bergen så er det satt av 13,1 milliarder 2020-kroner fra staten, altså det utgjør ca. 48%. Det er satt av nesten 3 milliarder fra Vestland fylkeskommune sine midler, som utgjør 11%, og så er det øvrige da finansiert med bompenger. Med den fordelingen her da, så betyr jo det at for hver krone bilisterne betaler i bomstasjonene, så kommer staten da med vel en krone i støtte til tiltak. Spesielt for avtalen i Bergen er at de statlige midlene som er sett av til gang, sykkel og kollektivtiltak er fordelt på kommunene som er med i avtalen. På den måten skal en sikre at det blir gjennomført tiltak i alle kommunene. Så det er spesielt her at det er gjort en fordeling på de statlige midlene. Hva betyr dette her, og hvordan skal innbyggerne merke at det blir gjort tiltak? Og hva er det de får igjen, og hva bedre løsninger er det vi klarer å skape mellom det? Avtalen er på plass, finansieringen er på plass, og det er mange tiltak som skal gjennomføres. Mye er fortsatt under planlegging, en del er under bygging, og det er også noen som er fullført. Så jeg skal prøve å vise eksempel på løsninger som er blitt gjennomført, og si litt om ting som skal gjennomføres. I stort så handler dette her om å få til gode mobilitetsløsninger. Som for eksempel at det er bedre kollektivtilbudet. Det er reduserte priser på periodekort på kollektiv. Det er etablert bysykkelordning, som gjør at det er lettere å ta seg rundt i Bergensområdet, men også i de andre områdene. Gjennom mobilitetsuka som en har hvert år, så reiser Miljøløftet representanter rundt i alle kommunene og informerer om og deler kompetanse rundt det som går på nullutslippsteknologi, bærekraftig transport og aktiv mobilitet. Dette her samler folk, og en får snakke med dem, og en også yter ulike tjenester i de sammenhengene. Her ser vi et bilde fra Alver kommune, Frekhaug i Alver. Så har vi forflyttet oss til Øygarden, og ordfører Tom Georg Indrevik er med og bidrar i dette arbeidet. Videre så går vi til Bjørnafjorden kommune, der det også er stand, og en kommer i kontakt med innbyggerne og kan fortelle litt om arbeidet som pågår. Og så siste er på Askøy, der det også har vært treff i forbindelse med mobilitetsveka. Hvis vi går tilbake igjen til Bergen, så er det utviklet og besluttet to strategier. Så den ene som går på en gåstrategi, og den andre som går på sykkelstrategi. Dette her er jo overordnet dokument for hvordan en ønsker å utvikle og satse på gang og sykkel i Bergen kommune.
og en tung satsing på de løsningene for å få gående og syklende i større grad til å velge det som en måte å komme seg fram på i hele avtaleområdet. Men for Bergen kommune så er det utviklet strategier, og de er med å legge føringer for hvordan vi skal prioritere. Et eksempel på tiltak som er gjennomført, her ser vi et gatebilde på bilen sine premisser i stor grad. Det er parkeringsplasser, og det er litt sånn utflytende hvor hen du skal gå, og hvor hen du kan sykle i tilfelle. Etter at den har gjort tiltak, så har den strammet opp gatebildet. Det er tydeligere hvor gående og syklende hører til, og det er lagt bedre til rette for de myke trafikantene og kontra for biler. Det største sykkelprosjektet er sykkelstamveien, som går parallelt til E39. Og det er den største sykkelsatsingen i Bergen. Det er planlagt en sammenhengende sykkelstamvei fra Flesland i sør og til Vågsbotn i nord. Og dette her er en standard der du har en sykkelvei med gul midtstripe, det vil si du separerer kjøreretningene, og i tillegg så har du da eget gangareal. Bakgrunnen for det er at vi ser at det er et annet behov for syklister etter hvert enn det det kanskje har vært. Vi ønsker at flere skal sykle, det skal bli mange syklister. Hastigheten for de som sykler er også økende. Vi har fått elsykler som også gjør at det er behov for å tenke enda mer trafikksikkerhet på dette. Også det å separere gående og syklende og ikke ha det i samme areal. Dette her er viktig at vi klarer å få til for at det skal oppleves trygt og det skal være attraktivt å velge det å sykle i stedet for å kjøre bil til jobb når du har muligheten til det. Kommuneplanen sin arealdel legger opp til fortetting langs dagens tettsteområde og knutepunkt. Og langs sykkelstamveien så er det mange arbeidsplasser som ligger tett på. Og det å ha separat gang- og sykkelvei gir god trafikksikkerhet, og det gir også god framkomst for de som velger det. På den ene delstrekningen på sykkelstamveien så går sykkelveien gjennom en gammel jernbanetunnel som er blitt ombygd. Dette her er en illustrasjon derfra, fra Kronstadtunnelen. Det er da en sykkeltunnel som binder sammen sentrum opp mot Mindemyren og Kronstad med høgskoleområdet og en plass for mange studenter. Det aller største prosjektet likevel i byvekstavtalen på Bergensområdet, det er Bybanen. Og den har vært under bygging og vært under utvikling, og i den første avtalen som var med Bergen kommune. Den første linja fra sentrum og mot Flesland, der åpnet første delen i 2010. Fra Bergen og ned mot Nesttun, så videre gikk det fra Nesttun og til Rådalagunen. Der åpnet vi i 2013, og så åpnet en fra Rådal opp mot Flesland igjen i 2017. Det som nå er under bygging, det er strekningen fra Haukeland sykehus ut mot Fyllingsdalen. Den skal åpne i november nå i år. Og så er vi i sluttfasen på planforslag ut mot Åsane, altså fra sentrumet mot Vågsbotn. Så da har en, når det er ferdig, så har en da tre linjer som med bane som kollektivtilbud. Det vi ser er jo at bybanen er viktig som et godt kollektivtilbud, men det er også veldig viktig i forhold til utvikling av de bydelene og det som vi ser skjer langs de traseene som bybanen er i. Det er attraktivt å bo langs bybanen. Og for en del av oss som har studenter som skal enten skaffe seg hybel eller leilighet i Bergen, så hører du det at det å bo nær bybanen er en høy prioritet, og det er attraktivt å være der. Og det ser vi også på utbygging og etableringer som skjer langs bybanen. Så i tillegg til å være et viktig kollektivprosjekt, så gir det også en ønsket
utviklingen på tetting langs bybanetraseene. Dette her bildet er tatt fra Råstølen, og det er et område som har fått en veldig positiv utvikling etter at bybanen kom. Det er også tilrettelagt for gående og syklende. Så det her viser jo egentlig litt av helheten i det vi prøver å få til, og som gjør at det skal være enklere for både gående og syklende og kollektivreisende. Så et annet spennende prosjekt, så holder vi på nå med bybane mot Fyllingsdalen. Det er Vestland fylkeskommune som er prosjekteier av det her, og bybaneutbygging som gjennomfører utbyggingen. Og der er det en nesten 3 kilometer lang tunnel som blir bygd under Løvstakkfjellet. Og der krever det at du har en rømningstunnel, og den rømningstunnelen blir da også sykkeltunnel. Det vil si at vi får en sykkeltunnel som er 2,9 kilometer. Det er verdens nest lengste sykkeltunnel. Det er Europas lengste. Og det er blitt tilrettelagt for det er flatt, og det er enkelt å komme seg gjennom, og det blir veldig spennende å se hvordan dette her vil slå ut når dette åpner. Det er viktig med utformingen gjennom her, og du korter inn reisesykkelveien mellom Fyllingsdal og Berg med 5,5 kilometer med det tilbudet her. Nok et bilde av en illustrasjon da innifra denne tunnelen, nesten en rundkjøring i fjell. Og som sagt så er dette her en ny lenke mellom bydelen Fyllingsdalen og Bergen sentrum, der du har til en flat vei å sykle på. Så for at vi skal kunne følge med på om tiltakene som ble sett i gang, nå har jeg vist et lite utsnitt av det. Det er mye mer som pågår, det må jeg si. Men så følger den også hvordan klarer vi å nærme oss det målet som en har om nullvekst. Og det skjer mye, og vi må se noe på gir det den effekten som vi ønsker. Ser vi på utvikling av trafikken, så har det på sikt vært en nedgang i trafikken når vi ser det som går gjennom sentrum totalt. Og ser vi i forhold til bomringen totalt, så har vi hatt en nedgang fra 2015-16, som også viser at det går i rett vei. Og så har vi hatt 2 år nå med pandemi som gjør at det er vanskelig å se sammenhengen i de trendene på utviklingen som vi tidligere har kunnet sett. For det har skjedd noe i måten vi reiser på. Og det preger jo selvsagt også statistikken når vi går inn og ser på det. En viktig måling som vi gjør i Bergen, det er det som går på luftkvalitet. Og det har i perioder vært et problem som har vært jobbet aktivt med å prøve å forbedre. Og det vi ser at etter 2010 så har det vært en bedring i luftkvaliteten. Det har vært jevnt fallende mengde på svevestøv, og i 2021 så hadde Bergen god kvalitet sammenlignet med grenseverdiene. Vi mener dette her er et resultat av at det er mindre trafikk og det er renere bilpark. Det er bedre renhold, det er tiltak som er innført på de mest trafikerte veiene i forhold til det med svevestøv. Og det er også påbud i Bergen om å skifte ut rent brennende vedovner. Og det er også landstrøm for skip. Alt dette her til sammen har gjort at den har klart å forbedre luftkvaliteten, som er viktig i forhold til å skulle bo og leve her. Hvis vi ser på resultatet på 2021 opp mot 2018, så ser vi at hovedindikatoren på nullvekst er positiv. Men samtidig så er det flere av de andre målingene som jeg sier er preget av pandemi, som gjør at vi ikke har de resultatene kanskje akkurat nå som vi ønsker. Men over lengre tid så ser vi en positiv utvikling. Det har vært redusert reiseaktivitet, og det har vært reist på en annen måte. Og det med å få folk tilbake og bruke kollektiv på den måten det var i gang i Bergen, det er
Der har vi fortsatt en jobb å gjøre. Men alt i alt så ser vi at dette her har effekt i forhold til en ønsket målsetning. Så det var kort om hvordan vi jobber med å legge bedre til rette for innbyggerne i Bergen, slik at de kan gå, sykle, reise kollektivt. Og på den måten at det blir mindre kø på veiene for de som trenger å kjøre egen bil noen dager. Og også for de som er avhengig av bilen sin i arbeid. Så da sier jeg takk for meg. Tusen takk så langt til Tone Oppedal, avdelingsdirektør i Statens vegvesen. Tone, i tillegg til at du sikkert får din lønn i himmelen, så skal du også få en bylunsjkopp i løpet av dagen. Takk for hjelpa. Men så til dere som ser på direkte. Dere kan nå stille spørsmål til Tone. Til det bruker vi dialogverktøyet Slido. Nettadressen er slido.com. Du blir bedt om en kode, og koden er bylunsj. Og da er det bare å spørre vei. Vi oppfordrer til at du bruker både fornavn, etternavn og arbeidssted når du stiller spørsmål. Men nå tenkte vi her ifra studio å ta en liten avstikker. Velkommen til Snakk i vei, en podcast fra Statens vegvesen. Det er ny rekord i antall oppkjøringer. Hvor mye har du lov til å mekke på bilen selv? Vi må regne med at det blir flere jord- og snøskred i fremtiden. Lytt til nye episoder annenhver tirsdag. Du finner oss der du finner podcastene dine til vanlig. I dag slippes det to nye podcaster i denne serien. Den ene er om de fantastiske nasjonale turistveiene, og den andre er om det fantastiske veimuseet på Hunderfossen utenfor Lillehammer. Men nå tilbake til spørsmål til deg, Tone. Jeg tar først noen spørsmål her fra studio. Hvordan vil du si at det samarbeidet er mellom de tre forvaltningsnivåene i denne byvekstavtalen, altså stat, fylke, kommune? Jeg vil si, og jeg opplever at det er et godt samarbeid. Jeg sa vel, var så vidt innom det i presentasjonen også, at jeg opplever at det er godt forankret nullvekstmål, og at en i fellesskap jobber for å nå det målet seriøst i forhold til både prioriteringer og diskusjoner og initiativ som blir tatt. Så jeg synes det er et godt samarbeid. Jeg opplever det virkelig sånn i Bergen. Fem kommuner er med i samarbeidet, i tillegg til Bergen, så de fire kommunene som omkranser byen i nord, vest og sør. Ikke øst, for der er jo fjellet det neste, Geilo, neste liksom. Men stor del av den jobben de skal gjøre, det er vel arealplanlegging, er det ikke det? Altså fortetting rundt kollektivknutepunkt. Hvor stor grad gjør de denne jobben? Arealplanlegging er jo et av temaene, som du sier, og det er jo selvsagt en viktig del av det å tenke fremover på hvordan en bygger ut i forhold til å redusere transportbehov. Men for omlandskommunene så handler det der også om å legge til rette for sine innbyggere og gi bedre tilbud for gående og syklende, og tilknytning til, som du sier, kollektiv inn mot sentrumsområdet. Så det er mer sammensett enn bare arealdelen. Omlandskommunene spiller en viktig rolle inne der. Det er på gang diskusjoner rundt det her med innfartsparkering, det er på gang diskusjoner rundt hvordan får flere over på kollektiv. Så totaliteten er mer sammensett, men selvsagt, det å være bevisst på hvordan en utvikler areal og legge til rette er viktig i forhold til fremtidig transportbehov. Det ser ikke vi kanskje dette 10 året, men på sikt så vil en se det. Bybanen, skinnegående transport, er jo hovedsatsingen kanskje, eller den største satsingen i Bergensområdet. På samme måte som
Oslo-området har Fornebubanen som den største satsingen. Nord-Jæren og Trondheim har valgt en litt annen vei med at de heller satser på moderne superbussløsninger. Hva vil du si hovedfordelen med skinnegående transport? Jeg tenker det er vanskelig å skulle vekte de to løsningene opp mot hverandre. Jeg vet jo at i alle de her fire byene så har det her vært lange prosesser med utredninger av begge alternativ. Og en har sett det opp imot behovet som er i den enkelte by, og hva en mener som er den beste løsningen der og da. Så å kunne si at det ene gir på generell grunnlag gir en bedre løsning enn det andre, det synes jeg er vanskelig. Det som er målet for bybanen er jo at det skal være enkelt å ta seg fram. En skal vite at når du måtte komme på holdeplassen, så har ikke du lang ventetid. Bybanen kommer med jevne frekvenser og fotte, og det er lett å komme seg til holdeplassene. Sånn at tilgjengeligheten til kollektivtilbudet der på bybanen er vesentlig. Men sånn blir det å jobbe opp mot bussveien på Nord-Jæren, så jeg tenker ikke at det skal si fordeler. Det vil være avhengig av hva som er behovet i de ulike byene. For sykkel så er det jo et nasjonalt mål om 20% sykkelandel i de store byene. Og Bergen har jo fortsatt en lav sykkelandel i forhold til en del andre byer. Er satsingen på sykkelstamvei og sykkeltunnel, vil det bidra nok til en sjudobling i sykkelandelen i Bergen? Ikke det alene. Men som sagt, for Bergen kommune så er jo da og utarbeide en sykkelstrategi som ser på mer enn de prosjekter som jeg har nevnt her. Og det å legge til rette og ha et bevisst forhold til hvordan en bruker veiarealet for at syklisterne skal ha et tilbud. Ikke bare på sykkelstamvei, som er et viktig tiltak og et viktig prosjekt, fordi at du får en sammenhengende vei som du kan ha relativt høy hastighet på, men ambisjonen er der, og det blir jobbet intensivt med å få til gode sykkelløsninger, sånn at det skal være mer attraktivt. Og det er jo en jobb å gjøre, og den jobben heller fra. Vi har fått et spørsmål fra Øyvind Kongsvik Nedrebø. Hvor setter man fra seg bilen, og hvordan forbedres tilbudet med innfartsparkering i omegnskommunene? Som jeg sa også innledningen, eller her i sted, så er det en diskusjon som pågår, og en ser på dette her i forhold til å ha en plan for innfartsparkering. Så det er et tema, og det krever igjen at den samler seg et sted opp imot hvordan kollektivtilbudet skal være, og hvor hen behovet for innfartsparkering er. Ok, det var det vi rakket å svare på spørsmål i denne sendingen. Vi fortsetter å svare på spørsmål inne i appen, og det er det Kristian Hella Bauge. Han er Statens vegvesen-koordinator for byvekstavtalen i Bergensområdet. Det er han som kommer til å svare inne i appen. Det var det vi rakk i dag. Vi er tilbake med ny bylunch allerede om 2 dager. Vi er en liten innspurt her før sommerferien, og da er det Trondheimsområdet som står for tur. Tusen takk til Tone Oppedal. Tusen takk også til Ana Kastratovic Johansen og til Henrik, Didrik, Pernille og Trond her i Spun og Studio G17. Og ikke minst tusen takk til dere som har sett på. Ha en fin dag videre.